Hei! På denne usedvanlig regntunge tirsdagen, i hvert fall her på Østlandet, så har jeg lyst til å komme med et av mine ukens ledertips. Kan du, med hånden på hjertet, si at du aldri har vært i et bortkastet møte? Jeg kan i hvert fall forsikre om at jeg har vært i utallige bortkastet møter, hvor jeg har kjedet meg på kanten av forråtnelse, eller vært frustrert på grensen til selvantenning. Og så har jeg tenkt, hvorfor blir det sånn? Der satt jeg på en arbeidsplass som jeg var glad i, med kollegaer jeg respekterte høyt. Og med en gang vi kom rundt møtebordet, så ble det det reneste kaos. Gang på gang på gang. Og det var det samme tema som måtte opp igjen. Gang på gang på gang. Og en av forklaringene på dette, tror jeg, skyldes at vi gikk i diskusjonsfella. Vi diskuterte oss i hjel. Hva betyr egentlig diskusjon? Jo, ordet betyr å slå i stykker. Debatt betyr å kjempe. Det er altså verbale kampsporter for den utadvendte med skikkelig ordforråd og usedvanlig sterk kampvilje. Og hva skjer i møtene når dette mønsteret repeterer seg? For det er ofte de samme menneskene som ønsker å kjøre kamp. Og så er det ofte de samme menneskene som blir resignerte, drittlei, orker ikke mer, har sagt det før, sitter med ytterjakka på, ønsker seg langt vekk, smugler seg på mobilen og blir i verste fall sykemeldte på grunn av frustrasjon og stress. Dette ønsker vi ikke som arbeidsgivere, dette ønsker vi ikke som arbeidstagere. Jeg tenker at det å gå i diskusjonsfella, det burde få alle alarmklokker til å ringe. For å gjøre en liten avklaring, jeg sier ikke at ikke vi skal diskutere på jobb. Vi skal diskutere så fillene fyker. Men når alle argumentene er på bordet, da er det på tide å sette opp vinduet, fylle kaffekoppen, strekke på beina. Og når vi går inn igjen i møtet, da er det forbudt å diskutere. Da er det dialog som gjelder. Diskusjon betyr å slå i stykker, og debatt betyr å kjempe. Dialog handler om å lytte. Eller som TV2 så fint sier det i en av sine reklamesnutter eller pauser. Se hva som skjer! For det er det møteledelse handler om. Se hva som skjer. Jeg oppdaget i min iver etter å få konklusjonene gjennom, at jeg var et veldig knakende godt eksempel på en diskusjonsplager. Jeg hadde mine klare oppfatninger når jeg gikk inn i møtet. Jeg ønsket å slåss for disse her, og jeg kunne ikke begripe hvordan jeg skulle greie å overbevise mine høyt respekterte, flotte, faglig dyktige politikollegaer. For de hadde en helt annen oppfatning av verden enn meg, og jeg tenkte, hvordan skal jeg få overbevist dem? Så oppdaget jeg dialog, og tenkte, hvis jeg legger vekk min oppfatning når mine kollegaer snakker, og bare lytter til hva de har å si, hvis jeg greier å bli litt nysgjerrig på hvorfor de er på en annen planet enn meg, hvorfor de mener vi skal ha en annen konklusjon, da begynte det å skje noe. Det begynte å skje noe i hodet mitt, og når andre kollegaer gjorde det samme, så begynte det å skje noe i samspillet. Vi begynte faktisk å snakke sammen. Og i stedet for å rive hverandre ned, i stedet for å rive hverandres argumenter ned, så begynte vi å bygge hverandre opp. Og jeg oppdaget at det er usedvanlig sjelden jeg har 100% rett. Det er som regel slik at en del av min argumentasjon faktisk ikke holder vann når det kommer til stykket. Men hvis jeg setter sammen bruddstykker av det jeg selv har erfart som riktig, med andres erfaringer, så begynner vi faktisk å få en ganske solid beslutning. Og best av alt, vi slapp mange omkamper fordi beslutningen sto av seg selv. Prøv å bevisstgjøre deg litt på å bruke dialogkompetanse og dialog innimellom. Det gjør en stor forskjell. Lykke til!